Det er veldig viktig at ledelsen i en teknologibedrift kjenner til teknologi, har forståelse for hvilke muligheter som ligger i teknologien, hvilke begrensninger som ligger i teknologien, og hvordan man utnytter den best mulig. Det er spørsmålet, skal vi utvikle ledere, eller betyr det at vi får nye ledere? For det er jo så utfordringen, ikke sant? Er det sånn at vi faktisk klarer radikalt å få disse lederne til å forstå hva teknologien betyr, eller trenger vi å rekruttere nye ledere? Der tror jeg nok det er en kombinasjon. Men det er egentlig viktig i de fleste selskaper, for den utviklingen som skjer nå, så vil nesten alle selskaper bli teknologiselskaper i en eller annen variant, da. Og alle bør ha respekt for teknologien og kjenne nok til teknologien til å vite hvilke muligheter som er der. Ledere må forstå at den viktigste grunnen til at folk i en del tilfeller bytter arbeidsgiver er lederen din. Altså, har du gjort en for dårlig jobb som leder, så opplever jo fort medarbeideren at ikke du har hatt muligheten til å utvikle deg, og at du ikke har fått prøve deg på nye og spennende områder. Så det å være en leder som betyr at du må kunne teknologien, men du må også kunne ledelse. Og en del av det er jo å gi folk motiverende arbeidsoppgaver og en god arbeidshverdag, da. Og for teknologi så er det jo viktig å kunne jobbe og føle at du får eierskap til det du jobber med, og måtte bli stolt av det du jobber med. Mange tenker jo på informatikk som litt sånn nerdete, geeky fag. Men egentlig så er det jo veldig kreativt. Vi synes det er veldig morsomt å bygge ting. Det var jo egentlig det som fikk oss til å begynne å studere informatikk i utgangspunktet. Så det vi som startet kolonial.no synes er mest spennende, det er å lage noe. Å lage et produkt, lage et selskap, lage en opplevelse.